Ikke snubbe deg. Oi, shit, altså. Det blir dette, alvor. Dette blir heftig. Ja. Jeg misunner ikke han fotografen som sitter der borte med min. Pytt, pytt, vi har flere av deg. Og da har vi lunta klar. Syk måte å ta kunde på. Er du klar? Ja. Yes! Ho hei!